Hallo, hallo. Det var han, Adexio. Da er det episode 3. Jeg har fått fiksa lyden. Så nå hører jeg hva som foregår inni spillet, mens jeg spiller. Jeg har fortsatt litt ekko, så jeg sitter og hører meg selv. Men forhåpentligvis er lyden perfekt for dere. Jeg har tenkt litt. Forrige episode så gikk det litt skeisen. Jeg for ned i den hålen her og mistet alt av verktøy. Jeg har ikke mer tre igjen, så jeg må ut og finne mer tre, så jeg kan begynne å bygge nytt verktøy. Jeg har også lurt litt på om jeg skal flytte hele hålen min. Jeg kan heller vise hvorfor jeg planlegger å gjøre det. Jeg må bare komme meg over her. Her. Jeg plantet noen trær her. Det ser ut som to av de er vokst opp. Jeg lurte også på om jeg skal rett og slett grave en ny hula her. Grunnen for at jeg vil gjøre det er at jeg har større område ut forbi. Jeg har litt større oversikt over hva som skjer. Der har vi en zombie. Hvorfor brenner ikke du opp da? Han står nok ikke i nok lys. Ja, så her er det litt større område, så jeg har mulighet til å plante litt mer trær og med tid å kanskje bygge en liten gård, så jeg kan dyrke noe mat. Kanskje temme noen hester og litt forskjellig sånn. Og jeg har også muligheten til å bygge et drivhus. Så jeg har bestemt meg for å rett og slett grave meg inn her, kan jeg tenke meg. Her har vi faktisk litt gjør nå. Sola, den er på vei opp. Det har snart gått en halve dag allerede. Det vet ikke noe nytt at jeg jabber. Det jeg må begynne med er vel å bare felle trær. Jeg trenger som sagt tre. Jeg tror jeg begynner med det som står her. Her har vi jo faktisk en vannkilde også. Så det kommer jo godt med. Så jeg tror det beste er å bare flytte hele sulamitten over fjellet her. Jeg må hogge ned de trærne her. Sånn. Så vil jeg hente... Skal jeg følge etter meg den der da? Jeg må hente crafting-tablet mitt. Jeg kan vel for så vidt hente de faklene som jeg brukte inne i hula. Det er ikke noen vitser til de henger der. Jeg må bare komme meg til vars. Ingen baddies. Nei da. Det lyste godt nå. Jeg tar faklene. Og jeg tar workbenchen min, eller crafting tableet mitt. Så må jeg fjerne den sanden. Hvis ikke så ser det feil ut. Det må være smooth. Kull, det kan jeg komme tilbake til. Akkurat nå så trenger jeg ikke så mye kull. Inni den hålen her, så var det masse gode saker. Det var kull, det var jern, og det var mye av det. Så jeg, målet mitt gjennom de neste episoderne blir å komme meg inn her, utforske denne hålen og få hentet ut noe av de resursene der. Men først og fremst så vil jeg legge ut på en bitteliten tur. Bare se hvor langt, ja det har snart gått en halve dag. Jeg vil bare legge ut på en bitteliten reise og se om jeg kan få hentet litt mer tre. For jeg vil begynne å bygge litt kister og forskjellig sånn, så jeg har en plass å lagre alle nye resources som jeg henter opp. Så jeg må finne trær. Jeg har aldri opplevd at det er så lite trær i Minecraft. Dette er første gang. Men utfordring er bare kjekt. Så langt så må jeg bare si at landskapet som er blitt generert denne gang er fantastisk.
Jeg har snø, jeg har sjø, jeg har store åpne marker, jeg har store fjeller. Det kunne ikke blitt bedre. Eneste som mangler, er de trærne nå. Oi, nå begynner det å snø òg. Det er ikke ofte jeg ser snø. Da blir det litt mørkere. Forhåpentligvis så skal det gå greit. Skal vi se om vi kan komme oss til de trærne nå. Nå ser jo ikke jeg sola. Det var jo ypperlig. Nå hørte jeg noe. Å, hjelp! Hva er det? Ok, jeg må komme meg vekk herfra. Og her kommer veggene. Hvor er alle trærne da? Nå begynte plutselig hjertet mitt å slå her, for det gikk plutselig opp for meg at jeg er ikke helt sikker på hvor langt jeg er ikke sikker på hvor langt solen er kommet. Jeg tror rett og slett jeg bare må legge på sprang himmelen. Jeg har ikke gravd ut de nye hullene ennå heller, så det må jeg jo vinne på. Spring, spring. Stakkars grisen her må jeg nok drepe. Nei, han... Tingen er at griser, de mister kjøtt. Jeg kan da koke kjøttet, eller koke kjøttet, ja. Jeg kan steike kjøttet og få mat som jeg da kan spise når jeg har litt liv. Den grisen dør nok for ingenting, for den mister så mye kjøtt. Så... Ja, sånn kan det gå. Da var vi tilbake. Og jeg bare kommer meg ned her, og så... Kanskje jeg kan plante noe tre med en gang, så det er gjort, siden det tar litt tid. Planter de på omtrent samme plassen som sist. Snart en liten skog her, vet du. Her har vi masse gris. Det vil vi ta. Det er mistet to kjøtt. En god te. Dette er oppålekt. Kom igjen. Hva skal du ha? Ok.